Marco. Brenno, Joachim. Hæ? Brenno. Hvor vi er nå? Ja. Er det Sverige, vel? Jeg husker ikke hva gapa heter. Skal du trenne han, folkens? Nå driver vi å kjøre litt midi-filler. Han kjører midi-filler. Han kjører midi-filler. Skal jeg starte tunge snart? Forhåpentligvis. Vi har det. Alltid hatt det så gøy før. Hey. Bare om begynne. Da sitter jeg og Ivan her foran studio. Vi er ferdig med dag 1. Vi har ikke fått tatt opp noen trommer, for vi hadde mye tekniske problemer. Vi har fått alt klart nå. Som du ser så har vi et gigantisk miksebord. Så har vi en pro-trommis der inne. Og så har vi litt av hvert her borte. I hvert fall. Eller forsterker og litt sånn som det der. Eller head som det heter. Det er vårt lille rom da. Som vi sitter og tar opp i. Sykt awesome. Så skal vi gå og se hvordan Iman har det. Spillemannsprisen 2003, Dimmelbogir. Og nå... Studio Fredman guestbook! Første som står er emo. Og da er en av meg til hun som aldri har lyst til å tegne en pikke i denne boka her. Starter vi.
syke tegninger på meg da. Jeg ser Wintergrave. Sweet fucking metal. Hopefully Stormhold. Buried in Verona. Hva for noe? The Scanding, eller? Ja. Malacca. Greek Heaven. Fucking fresh. Rub it. Shadows Fall Off. Thanks to all, see you soon. The More. Nå, så dyster jeg eller noe. Hva som er? Her kommer det til å stå snart av noe Subyda. Vi skal skrive historie her I dag. Eller denne uka her. Vi gleder oss. Det var jævlig å ta opp. Jeg vet ikke helt, men dette I hvert fall, vi tror det her platene som har blitt spilt inn I studio her, selv om vi har Dimmy Borgir, alt sammen, som her. Til og med fra de scenene vi ikke har tatt opp her. Så vi håper at dette her blir awesome nice. Takk for at dere vil se på denne videoen. Takk for at dere gidder å komme på konsert og supporte banden som. Dette kommer til å bli jævlig awesome! Snakkes! Gi meg en hyrbil! That's how we roll. Ha det bra! Ja, filma. Gjorde vi det? Så lame. Hei, begynner vi igjen. Fy faen, jeg ser det som jævla dritt på hodet. Det ikke ditt flekk, den går bare ferdig med flekk. Ja, flekk ut Fredrik Grøt. Ja, den har hatt I munnen jo. Tror du han vil ha det igjen? Hvor ligger den da? Fortsatt. Ja, selvfølgelig. Ja, hvor ligger den? Da faen jeg. Jeg ser ikke det jævla plekter her, noen som ser plekter her der. Helvete, ass. Det jævla. Det rødt. If you can see the plekter, hold up and see the pick. Leave it in the comic section below. Hva det dårlige greier? Hvor I helvete det jævla plekter her? Det Wintergrave, du? Wintergrave, jeg lighter om alt det. Eneste jeg finner Arch Enemy, Hammerfall og... Hva heter det bandet? Dream Evil. Og så fant jeg litt Dimmy, da. Jeg finner ikke plektra, lalalala. Altså, jeg føler meg litt dum som kaver på bakken. Filmer jeg deg? Ivan står med en hammer! Hammerfall. Nei, det derfor han der? Ja, kanskje, jeg vet ikke. Hammerfall! Og så det bildet av fucking hammer! Vent litt nå. Det sånn fennende... Det en hakekors på hålet! Nei du, Ivan, det hakekors på hålet! Se! Det hakekors på skjoldet I Hammerfall. Det fucka. Ja. Da var det egentlig bare meg og kamera. Siden de to andre veldig opptatt med å ikke ha kamera. Så da får jeg bare prøve å finne på noe som kult. Hei, en ball! Hehe. Balle. Ivan, jeg kaster ball ved kamera. Ja! Det 1-0 til meg. Ja! Bare på. Okay! Fine! Ja, jeg vet det. Hva? Hvis du har litt bra og produktiv musikk der hjemme. For faen som du driter. Ja, sorry at jeg liker å utslippe gasser da. Jo. Men, du, nå hadde jeg sånn, Nandi! Nandi, da jo! Ja. Jo, nå hadde jeg sånn emosjonelt øyeblikk med kamera her. Slim shit. Det jeg prøver å si hvis du har litt bra musikk og har lyst til å ta opp I det studio her, og du sjekker ut det bandet her, og de filmene, bare for å få litt informasjon om selve Studio Fredman, siden hjemmesiden de suger skikkelig pikk! Ja, jeg snakker til dere. Altså, hvis dere... Hjemmesiden deres ikke mye epic. Hvis du går på det, så ser du bare at Hammerfall og Dream Evil har brukt oss. Samme har Dimmu, og... Og vi har et studio.
koster 500, det koster... Det står ikke hvor mye det koster en gang! Ja, men... Ja, I hvert fall... Det ingenting vi går med. Nå hadde jeg et fucking emosjonelt øyeblikk her igjen! Jeg stod her og åpnet sjela mi foran kamera, så bare fucker du til... Åpner mye foran kamera! Det jeg prøver å si... ...er... Hvis du... Hvis du har lyst til å reise dette studio, så det følgende ting som kommer til å skje. Dere kommer til å reise hit med masse spenning og adrenalin I kroppen. Og etter første dag, så hele gleden borte. Kødda! Neida, men jo! Altså, her jo selve bygningen, da. Som sagt, nå telefonen, alt jeg må si. Kamera til Steven fucka, så jeg kan egentlig ikke se på den der firkanta skjermen som viser hva jeg filmer. Så jeg vet egentlig ikke hva jeg filmer, jeg bare holder den sånn et eller annet sted rundt I omkring, ja. Sånn ser det ut, ikke sant? Så går du nærme, så putter jeg den på hodet mitt sånn, så dere ser hvordan jeg ser. Genialt. Lalalala. Så ser du en dør, og så går vi inn, og her ikke så jævlig svært. Ser du først, så ser du et bad. Der det rosa do. Veldig rent. Søppelbøtte. To forskjellige koster. Et stikk dopapir. Hei, hei. Ser vi. I hvert fall, et stikk oransje håpløy ting som man bruker når dusjer. Litt forskjellige avløp og hvite vegger og ikke så veldig hvitt tak at det gjør noe, men yes. Og så har vi jo fint håndkle som ikke kommer til å bli brukt, tror jeg. Ja, fint. Masse ting som man kan betale med. Never mind. Jo, så går du inn døra. Og så har vi litt forskjellig brød og... Knekkebrød. Hasj? Nei, potetmel. Ja, ser ut. Litt forskjellig te. Så har det vært vannlekkasje, så han har liksom vært litt kreativ. Og så har vi jo... Vet du da? Bare få se litt sånn fin utsikt og sånn, mens jeg prøver å ta på meg slipset. Har vi slips, som Fredrik brukte på Halloween. Genialt. Og så har vi jo, skal bare henge opp igjen, har vi kjøleskap med lagringsmuligheter, der du kan lagre ting som ikke, altså forskjellige meieriprodukter som ikke burde være ute I varmen, for da mister den sin gode smak, ja. Og så har vi, ja, hva sier jeg, hva det for noe, olivenolje, hjemmebrent, granatepple fra IKEA, ikke hjemmebrent, et halvt stykk løk, Egg som gikk ut på dato I september 2010. Skal vi se. What the fuck? Ja, er det. Godteri som jeg kjøpte, delte med Fredrik. Han spiste det opp. Yes. Et stykk tom brusflaske. Litt søppel. Jo, jeg mister egentlig poenget mitt her. Poenget mitt jo... Så dere skal bli kjent med studio, da. Så dere kan bli fristet til å reise hit selv. Ikke reise hit. Nei, kjempebra studio. Neida, det jævlig bra. Det bare... Ivan mistet gitteren sin I gulvet, jeg vondt I fingeren. Det jævlig varmt. Stemningen ikke så jævlig pumpet opp på tjorden da. Kostet 30k, og så... Men det kan ikke bli episk. Jo! Og så har vi jo jævlig kult bilde da. Eller... Kunst, hvertfall. Så har vi jo sengene. Veldig bra senger. Og så ser du... Første etasje, andre etasje, og ned der. Har vi, hva står det for? Call of Duty. Black Opus, jep. Jo, og så jo sønnen til Fredrik her da. Og ser på sånne barnefilmer og sånn. Det dritkult egentlig. Så prøver han å prate til oss og sånn, så skjønner vi ikke en dritt av hva han sier. For han snakker sånn dritsvensk. Oi, oi, se på den, se på den her, oi. Oransje saks! Ja. Jeg lurer på om jeg bruker litt mye film nå, men det same shit.
It's a bird. Huh. Jo, altså. Ja, men jeg lurer på meg, da har dere egentlig sett mye her, altså. Jeg lurer på meg bare går ut igjen, ja. Kan dere få se det jævlig fine kulvet her? Nå glemte jeg jo ballen min, da. Som jeg og Henrik drar og leker mest, da. Oi, sånn. Nei, det... Dette saker. Det flere enn meg som liker å gå lange turer I skogen og sånn? Ja, det artig. Men altså, den filmen her, som jeg vil kalle for film, den tror jeg blir jævlig useless, fordi... Jeg kan dessverre ikke se hva jeg filmer, fordi skjermen ødelagt. Så når vi kommer hjem til Norge igjen, får koblet alt dette greiene her til Steffens PC. Og luller så hardt av dette her. Kommer det nok helt sannsynligvis til å bli slettet. Så til alle dere YouTube-folk der som ikke kommer til å se denne filmen her, jeg glad I dere. Men det snør som faen, og... Ok, det snakker som faen, men... Det sånn... Yrsnø! Finns det? Yr og snø? Det sludd? Jeg kaller det bare snyr, jeg. Snyr. Snør. Ja, ja. Så da... Du redd, eller? Du må ikke være redd, vet du. Du må ikke være redd. Har du noe godteri til meg, eller? Nei. Epik. Ja, ja. Same shit. Beklager mye av uttalen, fordi jeg nødt til å snakke veldig og ekstremt tydelig for at dere skal høre og forstå hva jeg prater og snakker om. Så derfor så tror jeg ikke dere har skjønt så mye av det jeg sier. Men det samme faen. Det var dagens lille scream, eller... Ja, same shit. Da går vi inn. Please shut your door. Yep. Her har vi en dør som ikke leder til noen steder. Litt forskjellige knagger, brandalarmgreie. Oi, sånn. Masse bilder, fine bilder, flotte bilder, fantastiske bilder. Og her. Hva I helvete på det rommet der? Følg med nå. Sånn. Nei! Et stikk rom. Du er helt ute, takk. Jeg vil gå inn. Du det. Men det går ikke. Så jeg lurer på om de egentlig driver med sånn hostage-slaveri, så det ligger sånn fem jenter der inne som prøver å skrike mens vi spiller musikk og sånn. Så tror jeg ikke det funker så jævlig bra. Ivan spiller metronomtrommet. Det metronom eller metronome? Fordi han der... På engelsk skriver metronome. Ja, men fordi han der... Vet du hva for det igjen? Han Pokémon til Misty, han Togepi! Eller så var det Clefairy, jeg husker ikke. Men det var et eller annet angrep som het noe med metronome eller noe. Og siden jeg var 4 år, eller 8 da, når jeg skulle uttale de der ordene, så ble det liksom metronome. Men det jævlig upraktisk å filme med kamera, for det jo helt fucka skjerm på den. La, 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 la. Jo, og så har vi litt forskjellige collections av porn. Den kjapt som, Det var saker, altså. Har vi litt trådløst nettverk, et stykke lys som sannsynligvis blender kamera så dere ikke ser en fucking stripp. Ja.
Skal vi sette på plass hostage equipment security greie satt I tingen? Ups. Nei, hva gjør du? Men altså, alle de tingene jeg har sagt om studio sånn nå, det bare løgn, for det studio her jævlig episk. Så holder jeg kamera opp ned. Hei! Ja, han gjør ikke noe.